Løper jeg fra... Ja, høyre, høyre. Hvor? I den der bua utenfor kirka. Nei. Han løper mot lånet nå. Han har blå sekk, våpen i hånda. Jeg løper rett mot lånet over filen her. Ja, han er på venstre side av lånet i midten. Han løper videre. Ja, på vei mot Starry. Han løper inn i den treloven som er nærmest Starry. Bra, jeg er på vei ned her. Ja, hvem vei kommer han? Han løper oppover mot piano i retning. Han løper mot Novi? Nei, mot Starry. Nei, han løper mot tårnet nå. Da blir han borte i skaven for meg. En player til her. Hvor? Sirkel? Ja, det er meg, tror jeg. Det er deg, yes. Mistenkte at du kom til å se meg der. Løper du oppover nå i... Jeg ser han i skogen, sirkel. Jeg ser han. Han løper tilbake igjen. Hvor? Der er jeg, ser han. Jeg tar skudd. Ja, jeg venter. Eller bare kjør på hvis du har. Ja, nei, han står stille. Jeg venter til han står stille. Jeg venter til han står stille. Retningen løper. Han er på vei hitover. Han blør så det synger etter. Jeg løper mot. Han halter seg. Han er nede. Han er død. Herlig.